gammeltante som heter Monika. Og når jeg går på torvet i helvete, ja, for sånn sveier hatten, og hatten sveier sånn. Og sånn sveier hatten, og hatten sveier sånn. Ja, i kveld så har vi da bakårsvariety for 12. gang her på Tante Gerda, i bakgården på Tante Gerda. Og vi som står som arrangør, det er jo da Kunstnerkontoret på Hamar, Ropteamet og Stiftelsen Krux Havert. Fire hjørner, hele ramma, da har du ditt skjold. Du vil føle kaos, men du har kontroll. Her stiller folk ifra Odalen, ifra Hamar og distrikt rundt her. Ifra Blårud, det kommer et kor blant annet, og så er det jo alt fra rock'n'roll til viser og country. Og det meste av det som blir servert fra scenen her i dag, det er jo sjøllaget. Jeg er en rotløs sjel som aldri har fått fred. Livets karusell har snurret, og jeg var med. Det barn du hørte gråte fikk aldri noe. Det blir to selvskrevne låter som jeg skriver. Den første heter da Før siste hvile, som jeg skrev til søskenbarnet mitt som døde i fjor, som hadde ALS. Så det er litt personlige tekster som jeg lager da. Savner deg, gi meg et tegn. Jeg er rotløs. Uspesifisert, og det skal være løs jakke, og det skal være en lav terskel for å stå på scenen.